Og hva tykker du om ordet Olympen? Hva for noe? Jeg vet ikke helt, jeg er ikke så god i norsk, men det var en gang sant, jeg var ute. Jeg var ute, hva heter det på norsk? Svamme. Altså, jeg kan ikke svømme litt. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Olympen! Jeg har fine sko! Tror jeg har de fasteste skoene! Det her er veldig skuffansbasert at han bare løper vekk. Det er veldig skuffansbasert at det her er så dårlig. Det her er så dårlig. Altså, du kan bare gå på kontoret ditt. Svamme. Svamme, sant? In the lake, sant? Altså, kom til en delfin. En stor en. Og jeg hopper opp på den. Og jeg bare holdt meg fast. Ikke sant? Jeg opp på den og opp. Nei. Synes du denne boken er interessant? Jeg vet ikke hva det heter på norsk, men fucking shithead. Fucking shithead. Hva er det dere holder på med? Det er da praten. Det er da strømme da. Så dårlig. Altså, der står han. Altså, det var bare en fleip dabekatt. Han har bare springet vekk. Hva synes du om ordet Olympen? Jeg vet ikke om du fikk det med deg i sted, men jeg vet ikke hva det heter på norsk, men fucking crab cake. Ok. Nydelig ord. Fra snakket at det var Olympen. Olympen? Fra Rysnik? Brødusnik er ikke det Olymp. Og det er ikke en brødusnik Olymp. Og det er ikke en Olymp, ikke det er ikke en Rysnik ikke. Så godt å sitte sånn her. Og så tok en, hva heter det på norsk? En sånn du eter med, sånn du spiser med, sånn der knife, heter det på norsk? Kniv. Ja, jeg tok en kniv, og jeg stakk den. Det er finen. Jeg stakk den i magen. Nei! Go and suck a camel, you fucking bitch. Skjønner du, jeg stakk, og jeg skjærer ut hele kroppen hans, og tar inn bollene og bruker det til dessert, ikke sant? Vet ikke. Finner ikke mamma. Og hva synes du om ordet Olympen? Jeg hørte det før. Olympen, det var det som var vrombudst. Men det er ikke noe rykkene! Men det er ikke... En dyrt! Kan du stykke mot? Hvordan du stykke om? Det er ikke det nøyke... Stykt. Oi, er live? Jeg vil hilse til mamma, pappa, oldemor og de tre små grisene.